Hei, ég heiti Tór Marni Weihe og er velkomin til Tjóðveldi til komandi løgtingsval. Seinustu 5 árini hef ég verið virkin í unga Tjóðveldinu og í Tjóðveldi. Og þeir hef ég verið tói að ég brenni fyrir samfélagsviðskiptum og tói að ég brenni fyrir því arbeidinu að gera fyrir til að betri stað og að gera það föreska samfélagi lífinlegari fyrir vanliga föreikar. Og í munum politiska virksemi senastu 5 árinni hef ég upplifa að það politiska skipanin í allt større mú hefur mist sambandi við það vanliga föreikin. Það virkar sem að løgtingi í lífið til að boble, að slega osta klokka her og í tinglíminir hvernig fólk hafa aldrei umbo og minni mú kjenna til gerandstegin svo þið vanliga föreikinu og vita hvað krefst fyrir að vanlige familier skal få noe klare seg her først. Til jeg steg her med det. Og jeg håper og vågner at vi innanfor helt stort av togene for å brøyde kaos. For å sette kaos mot noen samfunnet her og hva folk har vært om å kjenne til gjerne som mange før. Her og hva folk har vært om å brenne fire å kjenne til gjerne som mange før. Så det er de politiske avtøkene som er frem endelig spekler fordi ikke den vanlige føringen hever til hva gjør det skal i samfunnet. Vi tar flott dere vekk fra at de ungbøyene som vi velger noen ting gjør det så det som vi vilja, at de fremmer politikk som vi gjerne vil ha det fremmer. Og er det faktisk kommet her til at den store parter av dere folk har vært løgningsliv og grunnt under rødje og avhåndmål som alt som ikke hever vi avhåndmålene som vanlige føringene gjør. Vi synes at det særlig vel at det første vinner politikken. Her i store pengelige interesser gjør seg galtende og faktisk blokkerer for en veldig mye band. Men vi synes at det er snitt etter i ølemalen som skulle være ølige lykke til. Vi kunne tenke malen om borgernet tjona band til samkynd. Det er jo mål her som vi vet at det er store meier mot jeg fører om 22% senest i sånne kanning, så at vi vilja at det ble framt, at det ble løft samkynd at man kunne være borgernet til tjona band. Det blir ikke framt i politiske skipanene, tøy at de politiske skipanene er en boble her i avhåndmål til utvalgte bølgen i større og større mot deres kalda. Og det som vi kunne gjøre det til, vi kunne se å velge bedre folkene ting, vi kunne skifte samfunnet ut som sier nu, men alt størst sti alene til å gjøre følger til en mer demokratisk mann. Her i politikeren i større mot enda spekler hva det rører seg i samfunnet. Det er å løyve vanlige føringer å teke avgjør og mål selv. Og det gjør man vi har fólkaatkvøðu. Vi skulle ha en fólkaatkvøðu med løysing. Det er pura selvsagt at vi skulle få til mål i avgjørt og kvekna og kvett. Det er rett at jeg gjør det til mål og løyve følelsen om å teke avgjør og til. Men vi må eisne bli å flytte og kunne måte en skipan her og vi vil supplere til omboende demokratiet vi en verilig og beinleis demokratiet. Vi har løyva føringen å slippe frem med at teka avgjør om stor mål og tøyende mål via en fólkaatkvøðu. Og opplagt at vi byrja via en fólkaatkvøðu om samkynd tjónaband.